introdusere den molekylærsjokken. Det finnes mange teknikker i molekylær, men vi skal gå til en sferifikasjon som er den største ikon i hele innovasjonssjokken, som vi kan kalles. Eller nå vi se hvordan vi kan sferifisere en mango. Du kan bruke hva som helst. Forrige vi en sferifikasjon av yoghurt. Vi nå 3 liter vann med ca. 2 grammer algin. Algin en algene som vokser opp i sjøen i den kalde strøker. Og du kan kjøpe hvor som helst. En gang som du vil ha det sånn bade, da må de vente litt grann. Og da vi en sfære kontrollert. Egentlig, de består av en kontrollert væske som danner kuler når den settes i en bad. Dette alt hva det en sferifikasjon. Kulene kan bare laget av forskjellige størrelser, og de mange forskjellige navner også. Noe kalles for kaviar, kalles for egg, gnocchi. Kanskje ravioli det mest populære. Alle sier skulle ravioli, mango ravioli. De henger på hvor større det. Denne kulen alltid gjengelig ifølge en timmermembrana som rundt og fylt med den flavede væsken. Ja, jeg tror jeg ikke så veldig mye mer å forklare, men du kan bare se hvordan jeg fortsetter for å hente den kulen som jeg lagde inne i badet. Jeg lagde en sferifikasjon av yoghurt for noen minutter siden, som blitt veldig fin rundt. Og nå virker sånn som jeg har litt problemer å få det ut av ordentlig sferifikasjon, men jeg tror det går bra. Dere kan jo bare se hvordan det jeg jobber med. Det må gå litt rundt hele tiden, etter det blir hentet med en spesiell skje, sånn for høyden. Nå kan du se. Og nå vi 3 forskjellige fisken. Det to fisk egentlig som dreier seg om. En med rispapir, en annen med kaviar og